i dag. Da vi på plass i Drammen, hvor vi skal møte teknisk leder i Drammen Eiendom, Geir Andersen. Mange av dere kjenner Geir Andersen, i hvert fall dere som jobber på drift, og også noen på VVS-siden, men i dag skal vi snakke litt om Geirs forhold til VVS-bransjen. Og Geir, velkommen til studioet her på Brygga. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha. Det var veldig glad at du kunne komme. Jeg tenkte, Geir, vi skal snakke litt om Frydene skole, yep. Som du skal bygge med mål om 37, må gjerne få hjelp med deg. Ja, 37, forbruk på 37 kilowattimer per kvadratmeter. Ikke sant? Forbruk, ja. Og da mitt spørsmål til deg, Geir, hadde det vært mulig uten VVS-bransjen? Ja, en enkel mann, og svaret er veldig enkelt, nei. Det hadde det ikke vært. Nei. Og mye av de tingene ligger jo selvfølgelig på en optimal styring, både på ventilasjon og varme, men det er jo varmepumpa også som der drar. De taler ned, da. Men det er jo en helhet. Men selvfølgelig er det godt isolert bygg, gode vinduer. Men det er nok teknikken som gjør klu her. På hvilken måte er det teknikken som drar det nedover? Det stikker det egentlig behovsstyrt anlegg, på alle måter. Altså behovsstyrt anlegg på forbruket. Bruk ikke mer energi enn det du trenger der du trenger det. Og det er det ene å bruke mest mulig, og så er det å få produsert det mest mulig effektivt. Og da er det veldig viktig å ha gode energisystemer, da, og der varmepumpa er jo nøkkelen til det som drar dette ned. Da. Så passivhus har vi bygd før, så vi bare forbedrer det vi har gjort, og vi videreutvikler det vi har gjort på veldig mange steder. Da. Og solpaneler har vi inn her. Da. Du har bygd skole tidligere som har fått mye oppmerksomhet, blant annet Marienlyst skole. Hvor kommer denne voldsomme driven etter å lage så energigjerrig i bygg? Nei, altså vi har jo snakket om VVS-bransjen, jeg er jo egentlig en elektromann, men begynte tidlig i elektrobransjen som bygger et motionsfag her nå. Og der har vi jo masse kunnskap og erfaring fra den siden, og det vi har gjort er vel egentlig ikke noe hokus pokus. Det er vel at vi tidlig satt og kom i gang med behovsstyring på anlegg. Og etter hvert så har vi da gått med passivhusstand med litt bedre isolering og litt bedre vinduer. Så det handler vel egentlig bare om å følge utviklingen og ta i bruk den teknologien som finnes, satt sammen med et system. Og ikke minst drifter på en god måte. Men er det deres tekniske kunnskap som avgjør hva dere bruker, eller ser du på mulighetene å få tilbudene om hva bransjen kan tilby? Nei, altså veldig mye går jo på det vi lærer underveis, altså bransjen, Norsk VVS, Blad, Dems, der har vi lært veldig mye. Enova svarer, var en spalte der som har vært oss masse kunnskap, og det er klart vi må jo følge med for en rivende utvikling på komponentsiden blant annet. Hva kommer bare på varmepumpesiden, luft til vann, luft, og så videre, så det er klart du er nødt til å følge med. Så, for det skjer veldig mye. Også på behovsstyrt ventilasjon, blant annet med litt andre og nye måter å gjøre ting på. Så, viktig å følge med. Da må du være litt moro, vet du. Du er litt overmiddels interessert også. Jeg er nok litt overmiddels interessert. Hva er ditt forhold til VVS-bransjen generelt? Nei, altså generelt er jo de som gjør det mulig for oss å få til det vi gjør, da. Det er jo samspill mellom både arkitektur, elektro og VVS, men når du snakker om de store energibrukene som er varme og ventilasjon, så er jo det VVS, og varmepoten er VVS. Men reguleringsteknisk ligger jo en sånn gråsomme der, da, som er utrolig viktig å få til. Det er klart det er jo VVS som er den store biten her i forhold til å få til det vi får til. Da. Men VVS-bransjen møter kanskje en ganske krevende kunde når du kommer til Drammen, som vet hva han vil ha, og det er litt riktig på at du kan være litt tøff innmellom også. Det kan være litt krevende, ja. Ja, vi har jo begynt erfaring da, klart det er... Vi kan en del, og vi har et utrolig nettverk av utrolig flinke folk, som vi også får litt hjelp av. Og sum summarum, så kan vi nok oppleves noe krevende innimellom. Hvor du tenkte fremtiden? Hvordan ser fremtiden ut i forhold til bygget du ønsker å utvikle, eller bygget du... Se for deg at det er mulig å bygge her i Drammen. Ja, altså, det er det jeg tror blir veldig mye fremtid. Jeg var senest i går i møte med Sinte, for jeg fant til indikator og smart city-saker. Og fremtiden tror jeg det ene er når det gjelder på isolerte bygg, så tror jeg vi begynner å snakke mer og mer om solenergi i form av solceller. Da tenker jeg ikke ting som er strødd utenpå et bygg, men du er solintegrert, altså bygningsintegrert, men det er bygningsintegrerte solceller. Der vil det skje en utvikling, men jeg tror også det vil skje en del utvikling på områdeutvikling. Jeg tenker blant annet på alle de bygda vi har nå med større varmepumpinstallasjoner, at man i større grad kanskje har energisentraler hvor man drar til seg større områder.
det klart at det å drifte og vedlikeholde og få sånt til å fungere, det krever kompetanse. Da tror jeg egentlig at en fremtid hvor hver mann sin egen energisentral, det litt tvilende på også, det bør nok kanskje tenkes at det blir større områder da, hvor vi lager gode helhetlige løsninger. For det har dere flere eksempler på her i Drammen. Ja, da, vi fikk jo sånn nordisk energipris på Marienlyst, og det jo sånn veldig eksempel på det. Og vi henter inn solvarme fra der Strømskoset spiller, stor isbanen der og bruker det, og så frakter den varmen ut i bassenga. Vi tar også varme ut av Marienlyst skole, så derfor vi kjører ned et passivhus og leverer den energien ut i bassenget. Der vi veldig samspill med hvordan vi kjører energi da. Men masse bygg, det 35 000 kvadratmeter bygg som vi kjører på forskjellige måter. Men den ideen til det prosjektet der, hvor kom den fra? Nei, altså, eller er det noe som utvikler seg gradvis? Det noe som utvikler seg, du skal jo ha litt flaks også da. For vi, altså, de ideen vi begynte var veldig klare på at vi ville ha en varmepumpe, vi møtte litt motstand der. Men det fikk vi på plass, og etter hvert så vi muligheter, og jeg har jo utrolig flinke folk hos meg også da. Trond og Rune og andre som ser muligheter, så sammen så drodde vi og tenkte litt, og så... Så det er nok litt sånn at veien blir til mens du går. Du må se muligheter, og når du ser det, så må du agere. Og så veldig mye handler jo om det da. Men det neste store nå, det er Frydenhøve skole. Frydenhøve skole, ja. Den skal nå åpnes 3. oktober. Det blir veldig spennende. Nå det jo full gang der oppe med å innregulere og montere, og det har vært en veldig stor prosess til, og jeg ser jo at ting litt tungt og vanskelig. Det vel, kan være noe fravær av kompetanse i bransjen nå, for å si det ubeskjedent. Og det er klart at vi ser der at der har vi jobbet veldig mye. Det ene som jeg er veldig opptatt av, det at man må få ordentlig gode systemløsninger. Få gode systembilder. Og så må man i de systemene ha den riktige type komponenten. Det må være den riktige VHV-spillet som er regulerbart. Det må være den varmepumpen som fungerer på det systemet. Tredje utfordring er selvfølgelig at dette skal både monteres og kobles riktig, og det skal ikke minst innreguleres. Og når alt dette er gjort, så skal vi begynne å drifte, høste driftserfaring og optimalisere driften. Og alle disse tingene er forferdelig viktige. Og klart det er alltid tomt. Men dere har gjort... Så vi er veldig spent. Veldig spent. Men vi er også veldig spente, Geir, på det du skal snakke om på VM-dagene. Ja. Der skal du holde et foredrag, eller du skal holde flere foredrag, vel, kanskje? Ja, jeg skal holde to foredrag, et om varmepumper og et om Frydenhøve skole. Mm. Så litt, hva kan de som høre på, hva har du tenkt å fortelle om Frydenhøve skole, tror du, i dag, som du ser? Altså, det vi prøver å være hvordan vi kommer ned på det lave energibruken, og da har vi jo snakket litt om systemløsninger, hvordan vi har gjort det. Ikke minst samspillet mellom det forskjellige teknologien. Vi har 150 solfangere der, som gjør blant annet at den varmepumpa vi har, den kan slippe å gå når det er veldig lite varmebehov, for da kan det også bli litt dårlig CHP. Den skal også slippe av slitage da, så håper vi å løse det med solfangerne. Da får vi egentlig et null energihus på varmesiden. Så samspillet mellom varmepumpa og solfangeranlegg vil være et interessant tema. Vi vil snakke mer om behovsstillingen. Har et dratt behovstilling ganske langt ut, har gjort så sånn med tidligere erfaringer da. Fått veldig mye hjelp av Mats Mysen i Sintef som har hjulpet oss. Vi har også, må være ærlig på å si, også i forhold til systembilder og varmepumper. Så uten termokonsult og Helge Lunde og Gjermund Vittersjø, så hadde vi heller ikke altså, fått det til. Altså, det har hatt noen gode, det hadde kanskje fått det til, men det er jævlig godt å ha gode hjelpere for å si det på et. Menneskene er viktig. Menneskene er viktig. Kompetanse og ville noe. Så vi har jo et nettverk av flinke folk rundt oss. Så det skal bli veldig, veldig spennende. Det går bra. Og vi kommer til å plundre første året. Det gjør vi alltid. I campingstolen i dag. Geir Andersen.